Slik jeg liker å gjøre når jeg skal fylle på litt energi. Jeg liker bare å shake it out, jeg. Jeg liker bare å shake it out, jeg. Liker bare å shake it out, jeg. Jeg liker bare å shake it out, jeg. Og at jeg ikke kan stemme lenger. Og lyden av at jeg tror at landingshjulene mine gikk rett ned i bakken her. Det er Norges mest fleksible programleder vi snakker om her. Jeg liker bare Harlem shake it ut. Ligger bare shake it ut!
aldri vært der. Det move der har aldri vært der. Det gjør vondt i hele kroppen. Men den lyden der... Au! Den lyden der betyr at vi kan nå ikke stemme lenger, og jeg har litt vondt i tissen. Men sikkert jeg liker å gjøre når jeg blir starstruck av David Hasselhoff. Jeg liker å si ha det bra, shot enough, shake it ut. Stian Blipp er her fortsatt, og jeg tror han er forholdsvis spent på å få møte Bridget Mendler. Jeg, jeg så han ut i gangen, han var ganske så rær, hvis du ser hva han mener. Sikkert jeg liker å gjøre når jeg skal bli kvitt litt spenning før det kommer en nylig dam på besøk. Ja, hva da? Jeg liker å bare shake det ut.